Jeg skal presentere barnehagemateriellet Ett barn, to hjem. Det er utviklet ved Læringsmiljøsenteret i Stavanger i samarbeid med Pedlex forlag. Og det baserer seg på norsk forskning og samarbeid med norske barnehager. Og det er jo en fordel når materiellet skal brukes i Norge. Materiellet består av fire elementer, og det jeg vil fremheve først er veilederen til de ansatte. Det tenker jeg er det viktigste elementet i pakken. Her kan ansatte sette seg inn i vanlige reaksjoner hos unger som opplever samlivsbrudd, og lese mye om mange forskjellige tiltak de kan sette i gang når samlivsbruddet oppstår. Og det å ha satt seg godt inn i denne på forhånd, det er det lureste man kan gjøre for å være godt forberedt på alle de forskjellige ungene som opplever samlivsbrudd. Ungene varierer i personlighet, og de har også ulik alder. Og det er viktig å ha god kunnskap og stor fleksibilitet når man skal møte disse ungene. Videre har det blitt skrevet en vakker barnebok som heter Koala bjørnens hemmelighet. Boka er både trist og fin. Den sier ganske konkret om hvor vondt det kan være for barn å oppleve at mor og far flytter inn i hvert sitt hus. Samtidig så er det mange signaler om håp om en god fremtid for Sigrid. Og det som er fint er at det ikke er bare en konkret historie her, men det finnes også en rekke metaforer som peker mot det nære og det varme som skal fortsette i Sigrid sitt liv. Koalabjørnen og mammaen henger sammen alltid. Og det gjør sånne usynlige bånd finnes mellom barn og foreldre også. Videre til barnesamtaler har vi utviklet et sett med følelseskort. Det er godt å ha noe konkret å bruke når man skal samtale med barn. Da blir det ikke så direkte man kan snakke om noe som er litt utenfor seg selv. Og følelseskortene uttrykker mange ulike følelser, både triste og sinte og glade følelser. Og vi anbefaler da barnehagene å oppmuntre barn til å plukke ut de kortene, de som ligner på sin egen situasjon, og de som ikke ligner på sin egen situasjon. Hvis et barn for eksempel synes at det ikke ligner på sin situasjon at barn og mor er nær hverandre, så har barnet uttrykt noen ting som sannsynligvis er ganske viktig. Noen barn ønsker å kommentere mer når de velger kortene, mens andre synes det holder lenge å sortere kortene, og de synes egentlig det er krevende nok. Da er det viktig at vi voksne følger barnet. Til slutt så har vi også lagd en foreldrefolder med informasjon til foreldre som går ifra hverandre. Det var barnehagene sin idé at vi skulle lage denne. De uttrykte at det ofte er vanskelig å komme i gang med gode foreldresamtaler etter samlivsbrudd, og de syntes det var ok å ha noe nøytralt å ta utgangspunkt i. Og derfor syntes de det var greit å ha en forskningsbasert brosjyre som de kunne dele ut til foreldrene før samtaler. Til slutt så har Pedlex forlag laget en liten hånddukke av en av hovedfigurene i Koalas bjørnens hemmelighet. Mange ansatte i barnehagen er flinke til å dramatisere og fortelle med sånne type hjelpemidler. Og for noen kan det være veldig ok. Så for barnehager som lurer på hvordan de skal møte barn som opplever samlivsbrudd, så anbefaler jeg barnehagemateriellet Ett barn, to hjem.